President, etter mange av disse sammenslåingene som vi nå har opplevd de siste årene, også under den rødgrønne regjeringen, så har det oppstått en del paradokser. Og en av de største institusjonene for eksempel i Norge er Høgskolen i Oslo og Akershus. De ønsker å bli et universitet, men kan foreløpig se langt etter det fordi at reglene endres, så det blir stadig vanskeligere å bli universitet i Norge. Høgskolen i Oslo og Akershus får lov derimot til å kalle seg universitet når de er i utlandet, er utenfor Norges grenser, og de har blitt medlemmer av European University Association nylig. Samtidig så er det sånn at mange høyskoler nå har endret skiltet og logoen på veggen. De som aldri hadde hatt sjans til å bli universitet, er nå en del av NTNU, eller en del av universitetet i Bodø, som kan være høyskolen i Nesna, eller høyskolen på Gjøvik. Gode institusjoner for sitt, men universitet er det ikke. Hva er statsrådens kommentar til det? Statsråd Torbjørn Røe Isaksen, vær så god. Årsaken til det paradokset ligger mer enn 10 år tilbake i tid, og det er at Stortinget bestemte seg for å i praksis oppheve det som var et veldig klart skille mellom høyskoler og universiteter. Den tannkremen er ute av tuben. Det betød også at i løpet av noen få år så fikk du en del nye universiteter som i praksis, i hvert fall med årenes utvikling, ikke var vesensforskjellige fra noen av de største høyskolene våre. Så er det slik at vi har skjerpet kravene for å bli universitet. Vi har også vurdert andre alternativer, for eksempel frislipp. Men det er jo ikke det å kalle seg universitet som er det avgjørende. Det er de faglige fullmaktene man får ved å få tildelt universitetsstatus som er avgjørende. Og vi mener at det er viktig at vi er strenge og har klare krav for å utdele eller gi de faglige fullmaktene. Så vil det bli noen paradokser ved at sterke institusjoner også til en viss grad har fusjonert med svake institusjoner, men jeg mener at summen alt i alt gir et universitets- og høyskolelandskap som er bedre i stand til å løse store samfunnsutfordringer enn det vi har hatt tidligere.